del tips som er aktuelle i forhold til også årets eksamen, slik at det blir en god kombinasjon av repetisjon og gjennomgang av eksamen. Og jeg kommer til å si også hva det er som jeg kommer også til å si hva som folk tror at de gjør det riktig og får liksom rett svar, men likevel ikke får full score. For det skjer ganske ofte, og vi kommer til å si litt om det når vi nå skal gå gjennom fjorårets eksamen. Slik at jeg tror at de to ukene, og i tillegg til det, så skal vi også gå gjennom øving 7 på vanlig måte. Da skal jeg og Galina hjelpe dere, og den er kjempehot. Og nå sier det så alle både ser og hører det, og jeg har det sågar på video, at jeg er ikke ferdig med å lage eksamenen enda, men jeg har laget nesten ferdig. Og jeg kan stå inne for det som står her. Det betyr at jeg håper at dere kommer på øvingene og får veiledning for øving 7. Jeg håper at dere spør spørsmål på Facebook og eventuelt ber meg lage løsningsvideoer og jobber skikkelig med øving 7. Det tror jeg dere får vel anvendt tid. Så de to siste ukene som gjenstår, denne uka her og neste, de tror de blir fryktelig viktige. Så hvis vi får en skikkelig svung og skikkelig moment på siste to ukene, og også noen gode eksamensforberedelser før 9. mai, så tror de det er vel anvendt tid. Så jeg vil nesten si at de to ukene som gjenstår er de to viktigste ukene. Der er dere økonomer, så vil jeg si at det her er kost-nytten størst. Kost i forhold til blod, svett og tårer, selv om det er fine vær ute, og nytten i forhold til effekt 9. mai. Så kost-nytten er stor de siste to ukene. Så litt praktisk informasjon. Arbeidskrav, der må dere ha godkjent minst 5 av 7 øvinger. Og dere må sjekke godkjentlista, og for å sjekke godkjentlista så må dere logge dere på Fronter. Og det er heller ikke bare å gå via HimoldX, for det her ligger ikke åpent på HimoldX. Du er nødt til å logge inn med brukerne deres, for det er jo bare aktuelt for dere som er oppmeldt til eksamen. Og sjekke den linken på den lista som ligger der. Og hvis dere er mindre enn 5, så er det ikke I som styrer med dette der, men derimot hjelpelærerne. Så da tar dere kontakt med hjelpelærerne hvis dere har mindre enn 5. Så finner dere en løsning på det. Eventuelt levere inn kanskje først og fremst 7, men også gamle øvinger kan dere etterlevere hvis dere har kommet i farezonen, men det er noe dere er nødt til å gjøre en avtale med hjelpelærerne direkte. Ikke via meg, via hjelpelærerne. Og jeg tror også det står da fra 14. april på Facebook-gruppa vår, så tror jeg det står her at der kan Galina treffes, og hun treffes også på Facebook. Hun er ofte der. Knut Nedal er litt mindre ofte på Facebook, men treffes på denne e-mailen som dere finner på Facebook-gruppa vår. Så en liten ting til. Her er i hvert fall bare en litt arrangement som vi kan ha for å prøve å simulere en eksamen, og ha en prøveeksamen. Dere velger selv hvilken dato dere vil gjennomføre det på, men mitt forslag er at vi gjennomfører en prøveeksamen 5. mai, bare hjemme hos oss selv. Sett av 4 timer. Og simulere en ordentlig eksamen, og rett selv etterpå ved hjelp av løsningsforslaget. Da får dere en pekepinn om hvor vanskelig, eller hvor lett, eller hvor god tida, eller hvor dårlig tida dere har på den ordentlige eksamen 9. mai. Så gjennomfør den her selv. Det legger I deres egne hender, men det også godt anvendt til 4 timer. Ok, det spørsmål av praktisk art før vi går videre på dagens tema, som det her. Eksamen, hovedeksamen fra I fjor. Ingen spørsmål så langt av det praktiske slaget, det bare å spørre etter hvert der. Ok. Har dere med dere kalkulator og formelsamling? De kan dere bare ta opp nå, kalkulator og formelsamling. Det skal vi bruke massivt.
kalkulator og formelsamling. Da går vi på side 1 og oppgave 1. Jeg vet ikke om dere har det foran dere, men her har jeg det I hvert fall på stor skjerm. Oppgave 1, sentrale formler og oversikt. Og der står det følgende. I vedlegg A, som to sider, så finner du noen tabeller med ledige ruter. I noen av rutene så skal det skrives inn kommentarer, skal det skrives inn formler, og I andre ledige ruter skal det skrives inn kommentarer. Seks kommentarer I alt, og de seks kommentarene, de står her I oppgaven. Det disse seks kommentarene som skal legges inn, mens formlene må vi finne I formelsamlingen. Så hvis vi går sammen og ser på den første først, så ser vi at her det empirisk gjennomsnitt, og det forventning. Og vi ser at det står formel her på begge to. Og da har jeg lyst til at dere tar opp formelsamlingen og finner hvor I formelsamlingen empirisk gjennomsnitt står, eller om dere har det I hodet, det kanskje det aller beste, men hvis ikke, slå opp I formelsamlingen og gi meg et sidetall, så kan jeg finne sammen med dere. Sidetall, empirisk. Det noen som har gjennomsnitt, formel for gjennomsnitt på et sidetall? Side 8 blir det sagt, hvis alle slår opp på side 8. Oppgave 1. Eksamen. 30. mai 2013. Oppgave 1. Empirisk. Gjennomsnitt. Det lik. 1 over n, summe 1 til n av xi. Det en empirisk gjennomsnitt, så tar vi også forventning. Det også en formel jeg lyster at dere skal ha I hodet. Og hvis ikke, så vil jeg at dere skal gi meg et sidetall. Hvor finner dere forventning her? Sidetall I kompendiet, så skal jeg slå opp. For dette her det dere må gjøre på eksamen. Slå opp. 35. Tror jeg hørte. Ok. 35. Det stemmer. Empirisk gjennomsnitt. Nei, forventning. E av x det summe 1 over n. Xi, p av x lik xi. Så det her vektinga. Så en liten kommentar til dette her. Hvis vi har en stokastisk variabel, altså dette her stokastisk variabelverden, og hvilken verden dette der? Vi hadde tre verdener vi var I, eller tre objekter, tre typer objekter. Objekt I kurset her, dere husker det, objekt 1, objekt 2, objekt 3. Hva var objekt 1? Observasjoner, ja. Objekt 2. Jeg tror en gang til det var litt lavt. Mengde. Mengde, ja. Bra. Mengder. Altså observasjoner av x I sånn som det her. Mengder A og B og så videre. Og det tredje og siste var? Stokastisk variable. Stokk var. Det stemmer, det var altså x og y og så videre, brukte vi de store bokstavene. Det var de tre objektene vi har lært om I det kurset her. Så hvis vi skal dele inn det her I litt annet, hvis vi deler inn det her nå, her sannsynlighetsfordeling aktuell. P av x lik x, aktuell.
Og vi kan dele inn I to hovedsituasjoner. Det ene når P-en, for her alltid I den sammenheng her, så det snakker om sannsynlighetsfordeling. Hva den? Og det grovt sett to måter å få en sannsynlighetsdeling på, I hvert fall I vårt kurs. Og det relativt generelt jo faktisk. Det ene bare at det oppgitt en P av X ved en tabell. Det den ene hovedtingen, og det skal vi se på litt senere. Og den andre hovedtingen, det det at P av X hva for noe? En eksplisitt analytisk formel. Så det egentlig bare to muligheter. Enten så det en tabell, eller så det en formel. Og hvis det en formel, så det I hvert fall det vi har lært om I kurset vårt, så det enten da binomisk, hypergeometrisk, Poisson-fordeling eller normalfordelt. Det de fire vi har lært. Så de fire formlene de her, Og da det ikke en tabell inne I bildet, da oppgitt vi en formel. Men hvis det ikke en formel, så det ofte at P-en oppgitt ved en tabell, og da vi her. Så grovt sett, det altså definisjonen av def, hva skal vi def her? Det definisjonen av forventning, gjennomsnitt, og dette definisjonen av forventning. Når det vi bruker definisjonen Hvis oppgaven spør om en forventning, når det vi bruker definisjonen, og når det vi ikke gjør det? Ja, en liten ting. Jeg tror internmikken, den fungerer litt dårlig hvis dere har på mobiltelefonene, men hvis dere har på flight mode, så slipp det å påvirke mikrofonen. Så flight mode bra. Hvis dere blir spurt om å regne ut en forventning til en stokastisk variabel I oppgave. Det hot, altså. Hva det da? Det to måter å gjøre det på. Hvis P av x'en oppgitt en tabell, hvilken formel skal du bruke da? Skal du bruke definisjon, eller skal du bruke andre ting? Definisjon, ja. For hvis den der oppgitt en tabell, så bruk definisjon, for da bare setter du inn tabellen her, og så regner du ut, og så ferdig. Dersom derimot du her et eller annet sted og vi trenger ikke å tenke på om vi på så eller binomisk eller hva det men dersom vi her og x'en eksplisitt gitt ved for eksempel hypergeometrisk fordeling eller Poisson-fordeling På hvilken måte skal vi da finne forventninger hvis oppgaven spør om forventning? Hvordan gjør vi det? Oppgaven for eksempel går ut på x'en gitt ved en formel, og x'en for eksempel binomisk fordelt. Hvis x'en binomisk fordelt, Og du skal finne forventninger. Hvordan finner du forventninger dersom x'en binomisk fordelt? Noen sier standardisere, og noen sier går på side 61. Hva som skjer på side 61 da? Nå har vi faktisk tatt opp side 61. Da har vi formelen, ja. Så P av x'en formel, Da har vi regnet ut det her en gang for alle, og i binomisk sammenheng så bare NP. I hypergeometrisk så det her. I Poisson så det dette. Og for normalfordeling så dette. Så her må vi bruke definisjonen, men her tabelloppslag egentlig. Så med en gang vi ser oppgave, som det her tabell eller det ikke? Vi må alltid I forbindelse med stokastiske variabler ha det klart for oss på hvilken måte sannsynlighetsfordelingen gitt. For det alt sammen dreier seg om, I hvert fall veldig mye dreier seg om, hvilken P det. P-tabell? Ok, sånn. P en formel?
Ok, en av disse fire. Kommentar. Kommentaren på den der. Skal vi se. Det bare lokalisering, dette her. Det lokalisering. Lokalisering. Tyngdepunkt. Og med det mener vi, hvis vi plotter en sånn en, og da har vi på x-aksen sannsynligheten, og her x-in. Så kan den være sånn som det her, for eksempel. Og da ser vi det at tyngdepunktet midt av denne her. Så det det vi mener med tyngdepunkt eller lokalisering, altså hvor... Ja, altså, vi ser tyngdepunktet til det her er selvfølgelig på midt av, for den er helt symmetrisk og så videre, så dette tyngdepunktet. Så hvis du holder den der, så ramler den selvfølgelig ned. Det faktisk sånn vi kan tenke. Neste oppgave. Empirisk varians. En også har det i hodet. To. Empirisk varians. En også har det i hodet. Eller et sidetall. Side 11 blir det sagt. Bra. Da har vi det der. Der har vi empirisk varians. Sx i andre. Lik summe 1 over n minus 1. Summe i til 1 til n. Xi minus x bar square. Sånn som dette. Så det avvik, det her som inne her avviker fra gjennomsnittet. Så hvis alle sammen ligger på gjennomsnittet, så det null avvik. Og da usikkerheten null hvis alle sammen ligger på gjennomsnittet, alle ligger på linje. Og så var det videre. Varians. Vanlig varians altså, uten empirisk. Eller så har det i hodet. Eller et sidetall. 36. Greit, da prøver vi. Side 36. Varians. Der faktisk det definert da. Dette definisjonen. Og det, derfor kan jeg spørre spørsmålet. Varians. Det en forventning, eller det ikke en forventning? Ja eller nei? Det en forventning? Ja. Fordi at varians i av et eller annet. Og da spørsmålet, hva varians forventning av? Altså, hva variansen av? Ja. Nemlig, det forventning av avviket. Hvor stor forventet avvik har vi? Har vi mye avvik eller lite avvik? Slik at dette definisjonen, men da kan vi sette inn definisjonen av forventning her, og da får vi på denne formen. Så om du skriver på en eller andre, ikke så farlig, men i analogi i den over, så vil jeg heller skrive det på denne måten. X i minus, og her det gjennomsnitt, som vi skal sammenligne med. Og hva vi skal sammenligne med her da, naturlig nok? Det forventning. Hva skal stå her da? Vektinga. P av x lik xi. Hvorfor det ikke noe vekting her da? Eller det vekting her? Eller hvis vi ser på en her, her det vekting. Hver enkelt x skal vektes. Hvorfor det ingen vekting her? Eller det vekting?
Vet ikke, hørte ikke. Der det vekting. Her vektinga. Noe vekting her da? En gang til. Ja, det gjennomsnitt, ja. Det helt rett. Og noe vekting da? Skulle ikke stått et eller annet lurig her? Og for det står jo et eller annet lurig her, nemlig vektinga. Hvorfor ikke vekting her da? Jo, det den 1 over n her, om du vil. Den kunne vi ha satt dit. Slik at det har hver enkelt xi har en vekt 1 over n. Så hvis vi skal ta gjennomsnitt av dere, høyden, så tar vi og summerer alle høydene, og så deler vi på 100, hvis dere er 100 studenter. Men det betyr at hver xi har en faktor 1 over 100 foran seg, så vektet her er jevnt fordelt vekt 1 over 100. Det kan du si er en faktor der, men her kan det være ulik vekt. For p-en her kan være hva som helst, mellom 0 og 1. Så begge er egentlig en vekting, men her er jevnt vekt, alle teller likt. Mens her er det generelt ulik vekt. Så det her, det er spredningsmål, et mål på spredning, en variant stor, mye spredning, en variant liten, liten spredning. Empirisk kovarians. Empirisk kovarians, gi meg et sidetall igjen, eller hvis dere har det i hodet. Sidetall, empirisk kovarians. 12. Ok, 12 blir det sagt. Da har vi på side 12. Der er empirisk kovarians, ja. Det stemmer. Så da er det SXY er lik 1 over n minus 1 summe y til n av XY minus X bar gange yi minus y bar. Det er empirisk kovarians. Empirisk, for det vi er her. Hva er den tilsvarende analoge størrelsen bare kovarians uten empirisk? Da er vi her. Hva er formelen for det? Bare kovarians. Er noe som har enten det i hodet eller et sidetall? Du sa først, så er det kov først, er det ikke det? Og så her ser vi det er kovarians mellom to observasjoner. Og hva det her må være da? Kovariansen til store x og store y, det er lik. Si det. 42, ja. Ok, 42. Der, ja. Så det er forventninger av den helt analoge størrelsen her, forventningen av det der. Men hvis vi da bruker definisjonen av forventning, ja, det kunne vi gjort her, hvis vi ikke står eksplisitt faktisk. Så la oss bare skrive ned formelen der, da, så den ikke står i kompendiet eksplisitt, så la oss bare skrive ned den her. Det er forventning av x minus x bar, minus e av x, gange y minus e av y. Sånn. Og det her kunne jeg bare ha gjort sånn som det her, det står ikke i formelsamlingen, så det kan vi kanskje skrive ned eksplisitt. Hvis dere har formelsamlingen foran dere og går på side 42, så har jeg vel skrevet det her i tillegg, at du ser at jeg husker ikke alt i hodet, men jeg forstår hvordan det må være, for dette er definisjonen av forventning. Og i stedet av forventning av x,
Så det blir forventningen av dyret her, og da blir det summe i 1 til n av x i minus i av x gange y i minus, jeg bruker ofte små bokstaver da når det verdier, x i y i e av y. Hva skal stå her? Hva skal stå her? Vekta, ja. Helt rett. Rett. Legg merke til en ting da. At her er det bare en endimensjonal vekting. For det er bare en variabel. Og da er, når det er bare en variabel der, så er det bare en endimensjonal vekting, bare en x. Og denne her er livet litt mer komplisert. Her har vi to stokastiske variabler, x og y. Og da blir en tilhørende vekting også en funksjon av to variabler. Det er rett. Ok, og hva er det her for noe da? Hvis vi skal ha kommentaren, hvilken av disse kommentarene, hvis du går på side 1, skal være her på den tredje? Vi har noen kommentarer her. Her skal det være et kommentar. Hvilken kommentar hører naturlig hjemme der? Hva er det her et mål på? Linjær samvariasjon, ja. Det er helt rett. Et mål på linjær samvariasjon. Hva annet kunne det ha vært, som vi ikke har definert i det kurset her? Men hva annet kunne det ha vært? Hva annet kunne vi ha definert oss? Ikke lineære samvariasjoner, ja. For eksempel kvadratiske. I hvor stor grad vil x og y'en følge en smiley-face eller sad-face? Eller andre ikke-lineære samvariasjoner? Men vi ser utelukkende den som har en lineær, altså rett linjesamvariasjon, som ligger på en rett linje. Det betyr at hvis vi plotter, ja, la oss ta det enkleste eksempelet da. Her, x og y, vi står bare på observasjoner. Så hvis vi har y, y her og x, y der, og så har vi noe bokstav som dette. I hvor stor grad ligger det her på en rett linje? Jo, hvis kovariansen er stor, så ligger det i, eller den empiriske kovariansen stor, så ligger det i stor grad. Og hvis det i kovariansen liten, så ligger det i liten grad på en rett linje. Og det som er problemet med disse her, hva er det? Altså om den her er stor, er 100, er det mye? Er det mye eller lite? 1000 da? En million, er det mye eller lite? Vanskelig å si. For vi sammenligner noe som er relevant å sammenligne med. Og derfor så er noe som et empirisk korrelasjonskoeffisient og bare korrelasjonskoeffisient, og hvis vi ser det som en punkt 3 her, nei, punkt 4, så er det empirisk empirisk korkoef. Er det noen som husker formelen for den? I hodet eller sidetall? Hva
Får se at S ja, hva var først da? R, ja, bra. RXY er lik ja, SXY delt på ja SY, stemmer, bra, supert. Er det noen som har et sidetall i tillegg? Sidetall, alle slå opp, prøv å finne sidetall, korrelasjonskoeffisient 12, blir det sagt. Skal vi gå på sidetall 12? Ja, det de empiriske, men vi skal ha R her. Ja, kanskje bare det, ja. Der er vi, ja. Bra, supert. Der er vi. 12. Og den tilsvarende korrelasjonskoeffisienten i stokastisk variabelverden, hva er det? I hodet eller sidetall? 43 ble det sagt. Skal vi slå på side 43? 43. Der, ja. Ok. Skal vi se. Jeg bare skriver det her, for jeg får ikke plass litt under her. Det er så trangt her, så jeg bare skriver den her. Altså, det er rho xy er lik, og så er det ganske likt da, i stedet for den der, så er det kovarians. Xy delt på kvadratrot av varians av den ene ganger varians av den andre. Det stemmer. Ja, men hvorfor er kvadratrot her da og ikke her? Hvorfor er kvadratrot her, men ikke kvadratrot her? Et brudd på symmetrien, da? Har vi funnet et symmetribrudd i teorien? Ja, det er helt rett at kvadratrot av varians er samme som sigma. For la oss se her. Her er sx-en. Men her står det sx kvadrat. Men det som inngår her, det er sx ikke i kvadrat. Slik at hvis du skal ha sx som er kvadratrot på begge sider, da er det en kvadratrot her. Og da må vi ta kvadratrot der. Slik at det er faktisk helt analogt. Det er likt. Det stemmer dette her. For at sx ikke i første om du vil, det er jo samme som kvadratrot av det her. Og sigma, det er samme som kvadratrot av varians, og det er kvadratrot av det her. Med andre ord, begge har kvadratrot. Fordi den toren som var her, egentlig, den tok vi vekk. Den inngår ikke her. Så vi kunne bare det her skrevet på denne måten. Kunne vi alternativt ha skrevet kovarians til xy er lik sigma av x ganger sigma av y. Da blir det helt likt, ser du. Ser du? Da blir denne her og denne her helt like. Heldigvis, teorien er symmetrisk. Intet symmetribrudd her, det er bra. Og hvis vi har sterk negativ korrelasjon, hva er RXY da? Hvis vi har sterk negativ korrelasjon. Skal vi se. Hva er det jeg har plassen her da? RXY er lik minus 1. Da har vi sterk negativ kor. Og RXY er lik pluss 1, ja. Da har vi sterk positiv korrelasjon.
Og så har vi null, ja. Det går, det også en mulighet. Og så har vi tilsvarende for ro. For den akkurat samme mengde. Ro kan være mellom minus 1 og 1, og RXY kan være mellom minus 1 og 1. Den sier vi normalisert. Altså den begrenset, betyr det. Begrenset innenfor et bestemt tallområde. Så hvis vi tegner nå en talllinje, som ser sånn ut, som det her, og så har vi 0, 1 og minus 1, og 2 og 3 og 4, 1, 2, 3, 4, minus 1, minus 2, minus 3 og minus 4. Den normaliserte versjonen av korrelasjonskoeffisienten, den her, hvor er den lever sitt liv hen på den reelle aksen? Dette er det vi kaller reelle akse. Hvor er det den der R-en lever sitt liv hen? Minus 1 til 1, ja. Så det er her. Der. RXY. Der lever RXY sitt liv. Bare der. Men storebroren, hva skal jeg til å si? Den karen her. Hvor lever SXY livet sitt? SXY, denne karen. Hvor i verden lever den sitt liv? På hele det uendelige. På hele det uendelige, ja. Helt rett det. Han lever hele den veien, på hele den veien. På hele den veien. Ja, jeg kan ikke skrive her da, for det får ikke kamera med seg. Her. SXY. Leve sitt liv i hele den reelle aksen. Det var oppgave 1. Oversikt over formler. Var det vanskelig? Hvis 10 er vanskelig, og 1 er barnslig lett, hva var det her? Lett. 2, 3. En 3 er. Ja, ok. Skal vi se hva oppgave 2 sier. Det dreier seg om sannsynlighetsregning. Skal vi bare starte den oppgaven så vidt. Oppgave 2, sannsynlighetsregning. Ja, det visker vi her da. Hvor er vi nå i den objektene våre? Objekt 1 var observasjoner, objekt 2 var mengder og sannsynligheter, og objekt 3 var stokastiske variabler. Hvor er vi igjen her? Nå er vi på 2, ja. Da er vi på 2, for her dreier seg om mengder og egentlig Venn-diagrammen, kan du si, og vi definerer oss noen begivenheter. Og da er vi i sannsynlighetsregningssammenheng der Venn-diagrammet lever sine liv. Så da er vi i den modusen. Du jobber som logistikkoordinator på drillingsselskapet TransOcean. I forbindelse med en liten ombygging på riggen Searcher, så skal en supplybøy legge inntil riggen i 2 dager, dag 1 og dag 2. Av sikkerhetsmessige grunner er det ikke lov å legge inntil riggen med en supplybåt dersom bølgehøyden er for stor. Derfor bestemmer du deg for å definere følgende stokastiske variabler. Bølge 1 og bølge 2, om bølgehøyden er for høy den respektive dagen. Ved hjelp av værvarslingstjenesten storm.no har du funnet ut at sannsynligheten for at bølgehøyden er for stor dag 1 er den samme som at bølgehøyden er for stor dag 2, som er 5%. Og før vi går på spørsmål A, hva betyr det her på godt norsk? Ja, nå var faktisk det som var spørsmålet A. B2 gitt B1 er lik 70. Hva betyr det på godt norsk? Ja, det var riktig. Og det tror jeg skal ta og skrive opp på tavla, for jeg tror ikke dere hørte det. Så la meg bare finne den lille spotten her og benytte av oppgave A. P av B
2 gitt B1 lik. Hva det vi vet av disse her? B1, ja. Så den karen her det vi vet. Så da bare, når vi gjør det, så bare begynner vi å lese derifra. P står for sannsynlighet, probability. Så sånne tolkeoppgaver for så vidt veldig enkel metode. Du bare begynner å lese derifra og går den veien. Og vet at P står for sannsynlig probability, E står for forventning, expectation, ja. Og vi vet at for eksempel var står for variasjon. Så da det faktisk ganske enkelt å metode. Sannsynlighet for. Og så må vi bare gå og se på definisjonen av B-ene og stokastiske variablene, eller i denne sammenhengen av begivenhetene. Sannsynlighet for bølgehøyden dag 2 er for høy, gitt at gitt at vi vet B1 bølgehøyden dag 1 er for stor. En gang til. Sannsynligheten for at bølgen dag 2 er for høy, gitt at vi vet at bølgen er for høy dag 1. Så hvis vi i dag, hvis det her er dag 2, og så vet vi at i går var det for høye bølger, da er det 70% sannsynlighet for at det også er for høye bølger i dag. Så hvis vi vet at i går, dag 1 da, i går, så vet vi at det var for høye bølger. Jo, dagen i dag, dag 2, er da 70 sannsynlighet for at også den er for høy. Ok, skal vi ta oss en liten pause før vi fortsetter på oppgave 2?